noen som du ryktes som Rask og sterk og hjelpsom Gjør sitt beste for deg Hvem denne jenta og den tamme versle knageren? Hvem står stød i morgens bedre har lagt seg? Det Hamster Hamster og Grete Ja, er alt og du gjør den bestil Hamster Hamster og Grete Med han kjører mammas bil